Årets låt I Come Back and Love You Forever, tekst og melodi Morten Abel. Morten Abel, popkongen fra Stavanger. I oktober kom tittelsporet fra albumet som første singel og ble spilt på radio over hele landet. Årets låt 2001 tilhører Morten Abel. Vel fortjent. Veldig bra. Mange takk. Jeg hadde ikke forberedt talen til akkurat denne prisen. Men hjertelig takk til juryen og til sterk konkurranse. Takk til juryen, publikum. Alle som er på plata, kort tale, tusen takk.